comes together. Ja. Det er ikke det beste tidspunktet å gjøre intervju på. Ok. Go. Er vi klar? Skal vi sitte nærmere? Jeg burde nok det. Er det mulig for dere å beskrive sånn, hvordan er det nå rett etter konserten? Hvordan kjennes det liksom da? Men det er ganske tomt. Ja, som sagt, nå er det rett etter konserten. Vi pleier å si nei til alle intervjuer etter konserten. For at det, for å se hvordan det ser ut. Det er for at det er sjukk hvordan det ser ut. Ja. Nei, men det er for at det blir litt tom. Det er jo unload the business liksom, på publikum. Du har vel sagt det du hadde å si? Ja, nå har jeg sagt det. Liksom. Men på den andre siden er det fint å kunne si etterpå at dette gikk bra. Og vi er fornøyd. Og at det var i dag spilte vi på Øyefestivalen som det første headliner-bandet på festivalen. Og det gikk bra. Og det er litt tungt å dra i gang. Det er en tung jobb der. Så det er kjekkere å sitte etterpå og snakke om det enn hvis vi snakkes før konserten, så må jeg si ja, jeg lurer på hvordan det er i kveld, jeg gleder meg, jeg vet ikke hvordan det går, men får håpe det. Altså det, sant? Så sånn sett så er det bedre etterpå. Men du får litt sånn du ser, sånn, du får litt sånn. Se den, du får sånn. Litt sånn får du. Ja. Jeg får alltid sånn underbitt etter konserten. Men okay, hvis vi går tilbake til før konserten. Men hvordan er det på en måte det, i det du er rett for å komme på scenen og se så vidt ut mot publikum? Sånn, hvordan er på en måte, hvordan beskriver den følelsen? Hvordan er det liksom adrenalin? Hvordan er det liksom den? Forskjellig hver dag. Ja, vi liker å henge rett bak scenen. Siste, det er ikke så mye ut på nei, men bare, vi pleier å stå og lodde stemmen. Ja, det er det vi gjør. Ja. Du blir litt inspirert av å høre fansen begynne å synge. Og det er klart vi gjør det. Det vil vi gjerne gå bort for å høre litt på. Sant? Før vi går på. Og av og til så synger de selvfølgelig ikke. Og da er det bare sånn. Folkens, de synger ikke. Vi må synge i dag. Så må vi gå på. Tusen takk, folkens! Just
Yeah.
sitt i den gaten der. Sanger fra gamle dager. Men jeg har blitt et sånt band som kan ta en sang som alle kan faktisk etter hvert. Det var bare det vi vokste opp i Stavanger, og vi trodde bare det var Morten Abel som kunne si det når han spilte i det første bandet sitt, Mods. Han hadde lagt den der Tore Tang. Og før den så sa han alltid, ja vel, vi skal ta en sang som alle kan, og det heter Tore Tang. Så sang jeg alle sammen. Vi skal ikke spille Morten Abel sin sang i kveld. Vi skal heller ikke spille den der Tore Tang. Vi skal spille en sang som alle kan etter Kontroll på kontinentet. It's homemade, baby. It's homemade.
først har gått ned. Og jeg har kjølt en hud i mitt skole. Og jeg har plass der jeg klokker er full av korrupsjon. Men alt dette står i testamentet. Ja, alt dette står i testamentet. Det sitter hånd om min konstanse. Kom min hand for min stoffer. Min testamentet. This guitar for him. But the Lord made him this suit. He made it look good in the white. He made it look good in the black. He made it look good in the red. He made it look good in the yellow. He made it look good in the blue. Well, the Lord can make you feel good in any color. Say hallelujah. His name is Mr. Gary Hellraiser. Woo! Give me the number there. Give me the...
kryper imot meg. Og min kjæreste, og min kjæreste. Nå vet den hvem som tyste. Og min kjæreste, og min kjæreste. Mitt extravaganza taco trouble with the nanta. Alright, taco trouble with the nanta. Alright, taco trouble with the nanta. Alright, taco trouble. Oh, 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 oh. Sing it now. It's Gypsy time!
Ta dagen på vei om en kjøring. Og jeg min vært, og de flakken i forsøring. Jeg har vært bøven på besøk, jeg vet du ikke om meg. Du vet at jeg ikke kan handle. At det her med bøde gjeld, tar deg gjeld meg. Større, større, som hent på det hele bøy. Ja, hopp! Samen zo'n spul uit mijn zullen. Doe je even heet zo vroeg als ik je slaag. Zo het klangen met me. En zo dat spant mag ik zien. Zijn de lucht met een tent in de zin. La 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 la. Island for me, double, double ting. I'm up, set up in contact. The amping, all you can try. And handful later, or collect all you can. Please, the fuck, flester. Men kom aldrig tilbake. Her dine dager talt.
Jones? OK! Vel, vel, la meg få se her om... hvis du, Helge, kan bestemme. OK, du vet, den gammel en. Ja, det vel 20 år siden sist vi spilte den sangen her, faktisk, akkurat i dag. Det handler jo om en mann som gikk ned i en kjeller, ned i trappen, og så der, så nobile, så der. Så vet dere sånn cirka hva det går i. Det finnes ei trapp som går ned til kjelleren. Den så trang at hun går sikkert lengst. Og på veggen er det tjukt med bilder av folk som har gått ned, men som ingen ser igjen. Formar fäller sin källare, ingen ovanlig källa. Det har varit hundarna där nere på en gång. Det står ett bord mitt på golvet, mitt på bordet. En revolver på den staden made in Hong Kong. På søndag klokken 12 vil du ikke se en grav med blod. Men Martello er fine når han drikker, for det er hans yngre, hans dame og hans nas. Han er kjermør og hans like finnes ikke. Alt og alle i den kjelleren er hans. Alt er hans. Halleluja! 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 Han er kjermør og hans like finnes ikke. Alt og alle i den kjelleren. Nydelig i kveld. Ah, ja. Dere har vært fantastisk i kveld. Tusen takk for en god start her på Øyøy. For at stemninger skal bli enda mer russisk av dere, har de fått tak i en russisk ballerina. Danse folke på den tradisjonelle modell. Så får vi en hundrelapp for å holde kjeft. Neste fredag er humøret i Martellus i kjellet. Er ubeklagelig. Du er klam og du er svett når du går derifra. Men de som ikke klarer å stå distanse, de kan ikke være helt av ham. Resistanse, halleluja! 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 Jeg får noen danser oppa. Hei til du rør. Yeah.
annet enn festlig start på festivalen. Vi skal ta en siste sang, heter Maestro. Tusen takk. Sure.
ikke alle band som har liksom så tydelige fans blant publikum. Jeg har sett veldig mange Kaisers t-skjorte og hettegens og sånn. Hvordan det på en måte stå på scenen og liksom se ut og liksom se deres egne folk rundt? Det ser ikke meg like godt som deg. Ja, det ene. Ja, det andre. Man har ikke alltid hatt sånn. Det selvfølgelig, selvfølgelig mer og mer I det siste, men før var det ikke sånn. Så det tar jo ikke der hva for gitt... Men hvordan det å stå der I dag, Jan-Ove, og se, så du det alle disse t-skjortene? Nei, jeg så ikke noen t-skjorte. Så du noen hettegenser? Nei. Det veldig vanskelig å svare på det spørsmålet. Dette ble mer enn jeg hadde trodd. Ja, jeg synes det fint. Det jo fint den løse stemningen. Jo. Takk for det. Ja. Yes. Men så da på botten, wait, så så...